be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning. Jeg better ikke heller. Jo, better. Av to grunner, jeg har ikke GTA. Ja. Den andre er at... Vent meg på en person, ja, der... Da ses. Seble! Nei! Jeg må skaffe meg sånn apetryne, ja. I will go now. er det kult å si at jeg har det? Yes. Nice! Say hello to your sister from us. Yes, my time, don't leave me with these disgraceful people. We love you so much. Bye. Bye, lover boy. Bye. Da er det også plasser. Nei! Ah! De luremus. Jeg som hadde en saber turbo. Jeg tenkte jeg skulle få litt turbo her. Åh, hvorfor? EI! Kjør en helvete! Hvorfor svarte for purt i helvete? Rettet. Marianen! Hva er det for noe, Thor? Åh, nei! Skal du kjøre forbi deg? Bra! Slipstream. Du har å vinne, forresten, Thor. Nei, åh. Ja, nå har jeg en sånn gammel bil, da, så... Mhm. Spørs om vi får til det. Oi! Oi! Nei, oi! Jeg hjelpte gjennom. Oi! Ja, du gjorde det. Brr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 
det er sånn med deg damer, det er bare å rette litt på ræva dere, så går alt bra. Ja, ja, ja. Oh, shit. Shit, shit, han var oppe i ræva mi. Oh, og så skikkelig lov på siden. Ja. Oi, faen, da kjører det litt feil i ræva, du gutt. Ja. Nei! Nei! Wrong way. Hvorfor? Man! Ok. Varige. Jeg ser at det er en som kommer til snikken bak meg. Fy faen. Jeg har ikke sjanse. Det er for mye svinger her, så jeg klarer ikke å få åpent oppfart. I. Kjører du en sånn gammel muskelbil? Ja. Jeg er ikke ment for å svinge meg, vet du, bare med henne til å kjøre rett fremme. Jeg har kjørt i, der i virkelig liv. Det er, det er ikke så håndterbart. Nei, de har en veldig god kraft og så videre, men fy faen å svinge med det. Det er ræva. De har en sinnssyk kjørekomfort, da. Det er jo som å sitte i en jævla sofa og kjøre bil. Det er det jo. Men veigrep, det er noe helt annet også. Veigrepet på den bilen jeg kjørte var superb, men ja. Kanskje fordi at det var kanskje fordi at det var rett frem, stort sett. Men hva legger vi i ordet veigrep? Vi legger en bil. Ja, men altså, er det tversgående eller langsgående friksjon du snakker om, Toridar? Det er langsgående med rumpa mi. Rumpa di. Jeg er så glad i rumpa di! Åh, nei! Hva så jeg med henne? Dette der går veldig bra i hele dag! Neven min kom inn på NTG! Kommer ikke alle inn der, da? Nei, ja. Nei, unnskyld. Må ikke si sånne ting, venn. Jeg tullet med han fordi han er naboen. Nei! Jaha! Nei! Jaha! Brum, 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 brum! Brum, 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 brum! Vet du hva, jeg kommer til å få vondt, jeg vet ikke. Jeg satte faen, ja, ja. Boop, boop, boop! Et, må kjøre på et hjul, kommander! Da er du kul! Ok, ok. I got it. Oi, kanskje litt så kul, da. Oi, oi, faen! Er det...
for, ok, så jeg må faktisk være borte i alle checkpointsene også. Ja. Jeg suger jo. Ja, ja, ja. Suger jo ikke det da, Mario. Men, suger det var jo gøy det. Suger er tross alt en positiv ting, men... men nå. Ja, nemlig. Det er ikke Antonio og jeg ville sagt, vet du. Tuter og bærter det, så går det bra, vet du. Jo! Oi, wow! Kjem han der, da. Jo, jeg skal bare klive deg to. Skal ikke ha noe ordentlig res her, vet du. Her er Death Race. Oi, Janne, jeg ser på deg. Ikke gjør det, da. Jeg håper ikke du må trykke lapp på virkeligheten. Jeg er faktisk ikke så ille på virkeligheten, men det her var jo helt hysterisk dårlig. Det var nesten litt moro, dette. Thor! Ja, ok, vet du. Ja. You have to watch. Watch? Yeah, you need to watch. Jeg tør ikke poste den der på noen kanal. Hva er det for noe? Det er den da. Jeg vil også se. Vent, jeg skal bare... Er det porno? Yes! It's just porn. Nah, won't go away. Oi, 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 da. Nei! Det er greit av teater. Åja. No sound effects. Soon, people. Nei, vet du hva? Fy faen! Ja, kall det opp, da. Ja! Men, så skjønner... Hva er det du... Jeg vet ikke. What? La meg bruke en controller i stedet for. Nei. Ja. Jo. Det er for noobs. Ja, det er fordi jeg er noob, du vet du. Ja. Oi, det hopper i fel bane. Du kunne poste alt mulig og slagt drit på Radio Toten. Jo, jo. Tror du det? Ja, da slenger jeg den ut der, ja. Ja, åh, yes. Hei, vei. Ja, really? Really? Sånn. Nei, ja, for meg. That physics, liksom. Åh, det... Dette! Do a flip! Meh!